Ikke gå glipp av Spidey og hans fantastiske venner på Disney Junior. Men først kommer enda et magisk øyeblikk. Det er morsdag, og det er en stor piknik i parken for å feire dagen. Uheldigvis dukker Doc Ock opp med en ond plan for å ødelegge alt sammen. Jeg vet du er gira på grunn av planen vår, Cal, men jeg fikser det. Sliter du med å holde hendene på rattet, Doc? Hvordan fant dere oss? Enkelt. Vi fant kartet du la igjen. Nå, team! Det er over, Doc Ock! Etterkopper! Ja! Dere stopper ikke meg! En dreining på hjulet, så er hele parken oversvømt. Jeg ødela det! Vannet flommer inn i parken! Stopp med en gang, Doc Ock! Håper du henger litt. Og hvor har du tenkt deg hen? Har deg! Vi er kanskje fanget, men dere er for sene. Hjulet er ødelagt, så dere får ikke slått av vannet. Morsdagen blir fortsatt ødelagt. Doc Ock har rett. Det er ikke bra. Nei, jeg er for sen. Vannet fyller hele parken, og familiene er fanget. Etterforsker, hva kan vi gjøre? Sørg for at folket på haugen kommer i sikkerhet. Takk, betjenter. Men hvordan skal vi få stoppet vannet? Vi må finne ut hvordan vi skrur av vannet. Siden at dere edderkopper ikke har med dere et reservehjul. Vent, jeg kan spinne et nytt hjul. Et nytt hjul? Det funker ikke. Gjør det? Sånn. Men det krever teamarbeid å dreie det. Vi må bruke all vår speiderstyrke. Enda en gang reddet superheltene dagen ved å bruke sin oppfinnsomhet. Men mest av alt ved å bruke superkreftene sine. Bra lagarbeid! Abonner for å finne enda flere videoer. Og husk å følge med på Disney Junior for å se alle dine favorittserier.